Hei, jeg heter Martin Norum og fagansvarlig i Akademi for personlig trening. I dag skal vi snakke om trening av armer, og nærmere bestemt biceps, muskelen på forsiden av armen. Det en muskel som blir trent av veldig, veldig mange på treningssenteret. Veldig mange bruker mye tid på å trene denne muskelen gjennom diverse armøvelser, og mye av den type trening kan kanskje være litt unødvendig, rett og slett fordi armene så delaktige i mange typer andre bevegelser. Og så det også et spørsmål om det å trene biceps kanskje kan gjøres minst like effektivt gjennom å for eksempel gjøre tunge chins, chins med underhåndsgrep og smalt grep, og kanskje i tillegg med ekstra fokus på den siste delen over stanga, det vil si at man kan gjøre 1,5 repetisjon, at man trekker seg opp over stanga, slipper seg bare halvveis ned igjen, og så opp til toppen. Prøv det for eksempel som en trening for biceps, så vil det kanskje gi en liten aha-opplevelse. Uansett, biceps en muskel som veldig mange trener, og et av spørsmålene jeg får, og vi i AFPT får, det dumt å bruke såkalt cheating reps når man trener biceps? Og cheating reps, det går ut på at man gjør øvelsen ved å bruke hofta eller andre muskler på kroppen til å få vekten opp. Man bruker musklene og jukser vekten opp til toppen. Og sannsynligvis har du hørt at det fy-fy, og at man bør gjøre det mest mulig strikt. Og i utgangspunktet så vil jeg si at ja, det helt enig. En biceps curl for å trene biceps bør gjøres mest mulig strikt for å få vekten opp. Men så det seg sånn, at når man kommer til veldig utfordrende vekter og sliter med å ha progresjon videre, så kan faktisk cheating reps i noen tilfeller fungere veldig bra. Det betyr at hvis man gjør det og har en bevisst tanke om hvorfor man gjør det, så det ikke sikkert at det et stort problem. For hvis jeg klarer å i gåsøgne jukse vekten opp hit, men har veldig fokus på å gjøre det rolig og kontrollert i eksentrisk fase, som den fasen som viktigst i forhold til styrke og muskelvekst, så det kanskje ikke et stort problem. Men det jo ikke det man ser hos de som bruker denne teknikken. De gjør det gjerne fordi de i utgangspunktet bruker for tung vekt, og fordi de ikke klarer å legge ego hjemme. De skal trene med så tung vekt som overhovedet mulig, og så blir det en sånn type teknikk, bare fordi de nødt til å gjøre det for å få vekten opp. Men bare vær klar over at hvis du bruker cheating reps som en bevisst teknikk for å få vekten opp i konsentrisk fase, men holde igjen en kontrollert eksentrisk fase, så ikke det i utgangspunktet et problem.